Sogndal slår Raufoss 1-0 på Fossegården Campus. Og Thomas Totland, du blir matchvinner. Fortell litt om scoringen. Nei, Skiva tar med seg ballen opp og drar seg forbi et par mann. Og så spiller han til Andreas Hoven, som ser meg komme på siden. Han flikker han videre, og så kommer jeg alene med keeper. Så der skal jeg score, så det var deilig å få han inn. Ute vi i kampen, så skaper de masse sjanser, men klarer ikke å sette 2-0. Nei, altså, det sanger litt imot, men i dag så handlet det bare om å vinne kampen, og det var deilig. Egen innsats i dag? Nei, det er klart det er gøy å score mål, men det viktigste i dag var å vinne, og jeg synes jeg spiller en ok kamp. Hvordan har de siste vekene vært nå med disse kampene som ikke har gått helt veien? Nei, det er klart aldri. Jeg er jo så vi tar på kamper, men vi har troen på det vi gjør, og visste at den kampen kom hvor vi får en ball i mål og vinner kampen, så det var veldig deilig. Hvordan ser du når kampene kommer så tett? Nei, altså vi har trent godt i den der pausen vi har hatt nå, og så har vi en veldig bred tropp, så vi er klar for de kampene som kommer vi. Selv om det blir 3 poeng i dag, er alt perfekt, eller? Nei, altså, det er selvfølgelig det er ting vi kan bli bedre på, men nå skal vi ta med oss den seieren her, og så bygge videre på den inn mot Lillestrøm. Hvordan ser du på kampen på Åråsen? Nei, altså, det blir en tøff kamp. Det har stanget litt imot for Lillestrøm også, så det blir et bra lag vi møter der, men vi vet at hvis vi er på vårt beste, så vinner vi den kampen. Hva vet du om motstanderen? Nei, altså, det er jo et bra lag som ønsker oss å kjempe i toppen her, så det er mange gode spillere der, så hvis vi skal vinne der, så må vi være på vårt beste.